Her har jeg en bil som ser ut som noen har hatt gjørmekrigene. Jeg har litt sparkemerker nederst og litt fingermerker her øverst med nesten sand, litt møkk. Her har jeg et sett fra Color Lock som er laget for å rengjøre kunstskinn som vi har her. Og for å rengjøre plast. Den er utrolig fin til å rengjøre sidedører, dashbord og sånne ting. Og det medfølger alt du trenger. Oppi her så har vi cleaner som er rensen. Vi har med en børste som vi bruker til å børste hvis vi trenger det for å få det møkka. Vi har med en svamp som er litt mildere enn børsta. Se, den sklir fra meg her nå. Har vi med en filtduk som vi bruker til å legge på beskyttelse. Og så har vi beskyttelsen for plast og kunstskinn som vil ikke gi veldig mye farge, men den vil gi et beskyttelseslag over, så det blir lettere å rengjøre senere. Det første jeg tenkte jeg skulle begynne med da, var å rengjøre. Bare legge frem av det her. Og da rister vi selvfølgelig godt på den. Den kommer som en sånn liten påføringstut her, så jeg begynner med svampen først. Du kan bruke børste, svamp eller hva du enn måtte ville bruke. Det viktigste er at du har noe som er skånsomt. Så legger jeg litt i skummet mitt her sånn, og så jobber jeg det litt inn, sånn at ikke alt ligger på tuppen av skumgummen. Og så kan jeg egentlig bare begynne å rengjøre. Veldig enkelt, bare jobber over. Jobb i sirkelbevegelser. Her er det trygg å bruke på plast, kunstskinn. Sånn metall som er her. Så jobber jeg bare videre med den her, over områdene. Da er jeg rengjort, da tar jeg frem en klut, og så tørker jeg av. Bare det lille her, så ble den døra senest ut så godt som den kan. Det er litt merker etter litt driper i plassen etter den har blitt sparket til litt for hardt, men det får vi ikke bort med vasken. Men jeg ser her, så har jeg litt senest ut som malingsflekker. Men jeg tenkte jeg skulle prøve å få bort. Og da tar jeg frem børsta, for den er litt stivere, kommer litt mer ned i poren på plassen. Og så tar jeg tuppen av kluten min. Så påfører jeg en god dash der. Og så legger jeg det ut på området. Sånn, og så bruker svampen til. Og så tar jeg børsta, og så jobber jeg litt over. Det ble nesten borte også. Kan jeg ta litt rett i børsta her også. Her er det nesten borte. Sånn. Skal vi tørke på nytt. Den ble nesten helt borte, og det er jo en forbedring i seg selv. Sånn, da har vi tørka og vi har rengjort. Da kan vi legge bort rensen vår. Så tar vi fra beskyttelsen og filtduken. Rister godt på beskyttelsen, så tar vi av strikka på duken. Og det vi gjør med den her er at vi kan brette den cirka så mye ut. Så tar vi beskyttelsen. Så legger jeg noen litt godt over her nå. Og så jobber jeg det litt inn i filten, sånn her. Og så bare smører jeg egentlig det godt ut over hele plastområdet her. Legger vi et tynt lag på hele døra, og så skal vi tørke etterpå. Og da trenger ikke det ligge å jobbe noe særlig lenge. Vi kan tørke det ganske umiddelbart. Og det gjør jeg da. Tørker bare lett over området, så får vi jevnet ut der vi kanskje lar litt tjukkere, litt tynnere. Så bare tørke av det vi har lagt på. Og så enkelt har du rengjort hele døra. Dette kan du bruke på dashbordet.
Og hvis du har båt, så er det ofte sky-skinn, altså kunstskinn. Det er også det settet her veldig fint. Så her har du rens, beskyttelse, verktøy du trenger. Eneste du trenger å ta med er kluter. Enkelt, kjapt og veldig effektivt.